Stortingets møte er lovlig satt. Ærede medrepresentanter. Tidligere stortingsrepresentant Per Risvik gikk bort 22. november 2023 etter en periode med sykdom, 86 år gammel. Han var innvalgt som stortingsrepresentant for Fremskrittspartiet i perioden 1989-1993 for Sør-Trøndelag. Risvik var medlem av samferdselskomiteen de årene han var fast representant på Stortinget. Der gjorde han et svært godt arbeid for det fylket hvor han var valgt inn fra. Risvik ble født i Herøy i Møre og Romsdal, men var innvalgt fra og bodde i Trøndelag store deler av sitt liv. Etter at Per Risvik gikk ut av handelsskolen, jobbet han som handelsreisende og selvstendig næringsdrivende frem til 1989. Per Risvik har vært medlem i Fremskrittspartiet siden 1981 og aktiv tillitsmann og folkevalgt siden 1983. Han var styremedlem i Trondheim FRP fra 1984 til 1987 og formann fra 1988 til 1989. Risvik var varamedlem til Trondheim bystyre og medlem av Trondheim formannskap i perioden 1987 til 1991. Og han var medlem av fylkestinget i Sør-Trøndelag fra 1999 til 2007. På fylkesnivå besatte Risvik stort sett alle posisjoner i Fremskrittspartiet. Han var fylkesformann i perioden 1994-95 og styremedlem langt inn på 2000-tallet. Han hadde i tillegg flere ulike verv, nevnes kan medlem av brannstyret i Trondheim, næringsutvalget og havnestyret, fylkeslandbruksstyret, trafikksikkerhetsutvalget og hovedutvalget for kultur, næring og samferdsel. Risvik har i hele sitt virke brent for partiet og vært en person som folk har henvendt seg til når de har følt at de stanget hodet i veggen mot byråkratiet. Disse kampene kjempet Risvik gjennom hele sin karriere. De siste 8 årene av sitt politiske virke satt han i fylkeslandbruksstyret, hvor han var svært aktiv i saker som angikk den jevne mann og kvinne. Det kom mange takknemlige tilbakemeldinger på bakgrunn av Per Risviks engasjement på dette viktige området. Per Risvik fikk Fremskrittspartiets egen ærespris, Fjøslykta, på landsmøtet 24. april 2010. I juryens begrunnelse ble det nevnt ståpåvilje for partiet og hjelp for mange enkeltindivider i de periodene han satt i bystyret, fylkesting og storting. For alle som kjente Per Risvik er det bare gode skussmål å høre. Og partifeller rundt om i lokallagene har alltid omtalt Per Risvik med stor respekt. Vi lyser fred over Per Risviks sitt minne. Følgende innkalte vararepresentanter tar nå sete. For Akershus, Tore Grobæk Vamraak og Liv Gustavsen. For Rogaland, Marte Eide Klovning. For Nord-Trøndelag, Gaute Børstad Skjervø og Guro Holm Skillingstad. For Sør-Trøndelag, Steinar Krokstad, Christian Torve og Geir Aril Espenes. For Vestfold, Henning Vold og Per Asbjørn Anvik. For Østfold, Sjakel Reman. Fra representantene Gisle Meininger Saudland, Kati Li og Freddy André Øvstegård foreligger søknader om permisjon i dagene 9. og 10. april, alle for å delta i møter i Nordisk råd på Færøyene. Disse søknader foreslås behandlet straks og innvilget. Det anses vedtatt. Følgende vararepresentanter foreslås innkalt for å møte i permisjonstiden. For Vestagder, Alf Erik Bergstøl Andersen. For Buskerud, Audun Hammer Hovda. For Østfold, Åse Kristina Heien. Det anses også vedtatt. Alf Erik Bergstøl Andersen, Audun Hammer Hovda og Åse Kristina Heien er til stede og vil ta sete. Statsråd Bjørn Arild Gram vil overbringe 19 kongelige proposisjoner. Statsråd Gram.
President, på vegne av regjeringen har en ære å overbringe 19 kongelige proposisjoner. Samtykke til godkjennelse av EØS-komiteens beslutning nummer 81/2024 av 15. mars 2024 om innlemmelse i EØS-avtalen av forordning EU 2023/2418 om opprettelse av et instrument for å styrke den europeiske forsvarsindustrien gjennom felles anskaffelser EDIRPA. Samtykke til inngåelse av avtale av 2. februar 2024 om endring av vedlegg A i tilleggsavtale mellom Norge og USA om forsvarssamarbeid av 19. april 2021, inkludering av nye omforente områder. Endringer i barnetrygdloven og midlertidige endringer i lovverket som følge av ankomst av fordrevne fra Ukraina, videreføring med mer. Endringer i arbeidsmiljøloven med videre, rammer for overtredelsesgebyr. Lov om omdanning av opplysningsvesenets fond til aksjeselskap. Endringer i folketrygdloven, styrking av fedres rett til foreldrepenger og samtykke til godkjenning av EØS-komiteens beslutning nummer 74/2024 om innlemmelse i EØS-avtalen av direktiv EU 2019/1158 om balanse mellom arbeidsliv og familieliv for foreldre og omsorgspersoner og om oppheving av rådsdirektiv 2010/18/EU. Endringer i energiloven med videre, tiltak for et mer forbrukervennlig strømmarked. Endringer i finansmarkedslovgivningen, samleproposisjon og samtykke til godkjenning av 4 beslutninger i EØS-komiteen om innlemmelse i EØS-avtalen av rettsakter på finansmarkedsområdet. Lov om finanstilsynet, finanstilsynsloven. Forsvarsløftet for Norges trygghet, langtidsplan for forsvarssektoren 2025-2036. Endringer i grenseloven og utlendingsloven med videre, interoperabilitet og visuminformasjonssystemet med videre, og samtykke til godtakelse av forordningene EU 2019/817 og EU 2019/818 om interoperabilitet mellom EU-informasjonssystemer og forordning EU 2021/1134 om endringer i visuminformasjonssystemet med fler, parentes videreutvikling av Schengen-regelverket. Endringer i el-tilsynsloven, hjemmel for gebyr for godkjenning av yrkeskvalifikasjoner med videre. Midlertidige endringer i utlendingsloven, beredskapshjemmel for innkvartering av asylsøkere. Endringer i valgloven, offentliggjøring av valgresultater og valgdagsmålinger på valgdagen. Endringer i barnehageloven, unntak fra kravet om selvstendig rettssubjekt og forbudet mot annen virksomhet med mer. Lov om endringer i viltloven med videre, endret betegnelse på organ i viltforvaltningen og oppheving av lovetak om nydyrking og nedbygging av myr. Endringer i brukthandellova, innskrenking av virkeområdet. Og utbygging og finansiering av E134 Oslofjordforbindelsen, byggetrinn 2 i Akershus, kostnadsramme for Riksvei 13 Lovareide Rødsliane i Rogaland og forskottering i vegsaker. Proposisjonene vil bli behandlet på reglementsmessig måte. Representanten Grete Wold vil fremsette 2 representantforslag. Grete Wold. President, på vegne av representanten Mona Fagerås og meg selv vil jeg fremsette et representantforslag om å styrke yrkesfagopplæringen. Deretter et representantforslag på vegne av meg selv om trygge barnehager og skoler. Representanten Mona Fagerås vil fremsette 1 representantforslag. Mona Fagerås. President, da vil jeg på vegne av stortingsrepresentantene Grete Wold, Freddy Øvstegård, Kari Elisabeth Kaski og meg selv fremme et representantforslag om nattog til København. Takk. Representanten Torgeir Knag Fylkesnes vil fremsette 1 representantforslag. Torgeir Knag Fylkesnes. President, på vegne av representantene Kari Elisabeth Kaski og meg selv så ønsker jeg å fremme representantforslag om bedre rammevilkår for oppstartsbedrifter og investering i teknologi.
Representanten Seher Aydar vil fremsette to representantforslag. Seher Aydar. President, på vegne av representantene Marie Sneve Martinussen, Tobias Drevland Lund og meg selv fremmer jeg forslag om å reservere anbud for ideelle aktører. Og på vegne av representanten Sofie Marhaug og meg selv fremmer jeg forslag om å stanse nedleggelsen av Tronvik. Representanten Hege Bae Nyholt vil fremsette et representantforslag. Hege Bae Nyholt. President, på vegne av representanten Tobias Drevland Lund og meg selv har jeg gleden av å fremsette et representantforslag om å prioritere økonomisk tilsyn med kommersielle barnehagekjeder på konsernnivå. Forslagene vil bli behandlet på reglementsmessig måte. Til behandling foreligger de saker som er oppført på dagsorden nummer 66. Sak 1. Innstilling fra utenriks- og forsvarskomiteen om anskaffelse av luftvern. Innstilling 243 2023-2024, jf. Prop. 48 2023-2024. Etter ønske fra komiteen vil presidenten ordne debatten slik. 5 minutter til hver partigruppe og 5 minutter til medlemmer av regjeringen. Videre vil det innenfor den fordelte taletid bli gitt anledning til inntil 7 replikker med svar etter innlegg fra medlemmer av regjeringen, og de som måtte tegne seg på talerlisten utover den fordelte taletid får en taletid på inntil 3 minutter. Første taler er sakens ordfører, Christian Tybring-Gjedde fra Fremskrittspartiet. Deretter Trine Lise Sundnes. Tybring-Gjedde. Takk for det, president. Denne proposisjonen gjelder luftvern som skal doneres til Ukraina. Det er utskytningsenheter fra Forsvarets struktur, men at man tar noe som tilhører Forsvaret og gir til Ukraina for at Ukraina skal få en bedre forsvarsevne og stå imot Russlands angrep. Og det er også at man skal bestille 8 utskytningsenheter, nye og 4 ildledningssentraler til NASAMS for å legge til rette for fremtidige donasjoner. Det er Kongsberg Defense som står ved ene leverandør av disse utskytningsampene, og det er også inngått avtaler om underleverandører for industrisamarbeid. President, det står i proposisjonen at utgiften til anskaffelsen dekkes av Forsvarsdepartementets andel av Nansen-programmet. Det er altså Fremskrittspartiet uenig i. Den sikkerhetspolitiske situasjonen tilsier at alle luftvernanskaffelser bør fremskyndes. Vi vet at vi har en LTP som kommer, og at man har luftvern som prioritet der. Men det er ingen grunn til å vente på den. Alle er klare over at vi trenger mer luftvern. Man kan sette i gang prosessene nå. Man har lang ledetid på disse luftvernsystemene, og det er bare å sette i gang. Og man trenger ikke noen beslutning i Stortinget for å gjøre det. Det er noe som Norge trenger og som vi må ha. Og så tilbake til budsjetteringen. Det er underlig, president, at man bruker forsvarsbudsjettet til å svekke forsvaret. Det er første gang i historien. Man tar altså ting som tilhører forsvaret, som er en del av forsvarets kampkraft og forsvarsevnen. Tar man det ut av strukturen, gir det til Ukraina, og så fører man det som et pluss på forsvarsbudsjettet. Og så hever man det en andel av forsvarsbudsjettet av Nansen-programmet. Det gir ingen mening, president. Det mest naturlige ville selvsagt være at du gir bistand til noen land, så burde du føre det på bistandsbudsjettet, slik man gjør i alle andre sammenhenger, president. Det er positivt at man har donasjoner til Ukraina. Det støtter Fremskrittspartiet. Det er viktig at Ukraina får muligheten til å forsvare sitt eget land. Men det er ikke dermed sagt at det skal finansieres og gjøre norsk forsvarsevne svakere og finansieres av forsvarsbudsjettet. Statsråden har tidligere sagt at det er viktig for Norge at Ukraina har et godt forsvar. Ja, det er helt korrekt. Men det er ikke dermed sagt at det skal gå på bekostning av vårt forsvar og finansieres av vårt forsvar når vi har penger som er faktisk relatert til donasjoner. Hvis man skulle tenke på den måten, president,
så ville man jo kunne bruke det britiske forsvarsbudsjettet, det nordiske forsvarsbudsjettet, alle andre NATO-budsjetter og føre det på det norske forsvarsbudsjettet og hevde at styrking av NATO kollektivt er en del også av det norske forsvaret, slik at det norske forsvaret blir vanvittig stort, president. Det sier seg selv at ikke det er mulig. Det er feil. Og det er slik at skal vi styrke norsk kampkraft og forsvarsevne, så må vi også være ærlige på hvor mye penger vi putter inn i forsvaret. Og det lar seg ikke diskutere at hvis du tar elementer ut av det norske forsvaret og gir bort til Ukraina, så blir ikke det norske forsvaret bedre. Det blir svakere. Selv om man har tenkt å erstatte disse systemene med nye systemer som er enda bedre. For det blir ført igjen på forsvarsbudsjettet. Så det er dobbelt bokføring, eller kanskje man kan kalle det kreativ bokføring. Det er en kreativ bokføring når man faktisk svekker det norske forsvaret og sier at det er en styrking. Og det gjør jo også at man når 2% i løpet av dette året, nettopp fordi man bruker disse pengene til å gi donasjoner til Ukraina. Man burde være ærlig, president. Nansen-programmet er delt i to. Du har humanitær hjelp, og du har militær hjelp. Men det er alle disse elementene er donasjoner til Ukraina, og det ene av donasjonene svekker norsk forsvarsevne. Tar du NASAMS ut av forsvarsstruktur, gir det til Ukraina, men fører det som et pluss på forsvarsbudsjettet fordi at man har tenkt å anskaffe nye luftvernsystemer, så er det direkte feil. Hvis man har gjort det i privatøkonomien, så ville man fått bråk med banken. Og det burde man også få ved statsbudsjettet, og jeg synes faktisk at statsråden vil gjøre såpass ærlig og si at dette er en metode vi gjør, men den er ikke gjeld, det øker ikke norsk kampkraft, det øker ikke norsk forsvarsevne å gi bort noe som er i vår struktur. Og andre partier har sagt det samme, og i denne proposisjonen som kommer senere enn Nansen-hjelpen, så vil vi fremme et forslag hvor vi faktisk ber om at det ikke skjer på den måten, men at det skjer med at man styrker det norske forsvaret, og at man bruker disse donasjonene som en svekkelse av norske forsvaret, og at man påplusser da reell styrking av kampkraft og forsvarsevne, og ikke skjuler seg bak at en donasjon er en styrking av norske forsvar. Neste taler er Trine Lise Sundnes fra Arbeiderpartiet, deretter Hårek Elvenes. Sundnes. Takk, president. Fra Arbeiderpartiets side så er vi glade for en samlet innstilling i denne saken. Ukraina utkjemper en heroisk innsats for å forsvare vår regelstyrte verden. Russlands aggressive krigføring mot Ukraina har vist oss viktigheten av luftvern. Og ikke minst viktigheten av pålitelig luftvern, som NASAMS. Senere i år så skal vi diskutere regjeringens fremlagte langtidsplan for forsvaret, hvor det ligger inne å doble dagens NASAMS luftvernsystem fra 4 til 8 batterier, anskaffe langtrekkende luftvern som har kapasitet mot ballistiske missiler, og ikke minst sørge for nye radarer til NASAMS-systemet. Å bygge vår operative forsvarsevne sammen med våre nære allierte og NATO er det eneste riktige i tida vi lever i. President, jeg ser fram mot at vi skal diskutere Prop. 87 S i denne salen. Et godt forsvar trygger freden. Når regjeringen nå spør om å endre omfang og kostnadsramme for investeringsprosjekt 1146 gjeninnskaffelse av donerte hovedkomponenter til NASAMS, for å gjenskaffe og legge til rette for ytterligere donasjoner til Ukraina, så er det bra. Den folkerettsstridige krigen i Russland, krigen Russland fører mot Ukraina, fører ikke bare til brudd i tillit og samarbeidsforhold mellom gode naboer, men viser også at Russland har blitt en mye farligere nabo. Krigen går inn i sitt tredje år, og 18% av Ukraina er under russisk kontroll. Så langt anslås at over 500 000 soldater har blitt drept eller såret, og med sivilbefolkningen og infrastruktur som målskiver. Altså, vi kan bare prøve å forstå hvilken dramatisk situasjon innbyggerne befinner seg i.
Og selv om vi må ha håp om at Russland en gang i fremtiden kan utvikle seg til å bli en konstruktiv bidragsyter til det globale samfunnet, så må vi i mellomtiden, sammen med våre allierte og Nansen-programmet, sørge for at ukrainske soldater får nødvendig opptrening og utstyr slik at de står bedre rustet til å møte fienden. Ukentlig får vi, altså om ikke daglig, tilbakemeldinger fra venner i Ukraina som bærer vitne om hvor viktig luftvern er for å forsvare sivilbefolkningen. Strategiene om, for å ramme dobbelt gjennom å også sende missiler når brann- og redningspersonell er på plass, ja, det viser ytterligere Russlands råhet og ondskap i krigføringen. Bare i mars måned har Russland skutt 130 missiler mot Ukraina og over 320 droner, ifølge president Volodymyr Zelensky. Så, president, ja, fra vår side er det ingen tvil. Ja, takk til å endre omfang og kostnadsramme i prosjekt 1146 gjennomskaffelse av hovedkomponenter til NASAMS. Takk. Neste taler er Hårek Elvenes fra Høyre. Deretter Ola Borten Moe. Elvenes. President, å donere luftvern til Ukraina har vært en riktig og viktig beslutning. Luftvern har vist seg kritisk for å kunne stå imot de russiske luftangrepene, hele tatt å kunne overleve som nasjon og forhindre at den russiske luftmakten får fritt spillerom. President, de langtrekkende presisjonsvåpnene som brukes i Ukraina kan også bli brukt mot Norge, og de kan treffe Norge hvor som helst. Derfor har norsk luftvern blitt styrket de siste årene og skal styrkes ytterligere de neste årene. Donasjon fører til en midlertidig nedgang i vår egen luftvernkapasitet, som forsvarssjefen beskriver som håndterbart. Forutsetningen er at gjenanskaffelsen av vårt eget luftvern skjer raskt. Spørsmålet, president, er hvor raskt det kan skje. Disse luftvernmissilene som inngår i luftvernet er jo svært avansert og tar lang tid å produsere. Og de produseres av den amerikanske forsvarsgiganten Raytheon. I fjor inngikk Norge en avtale med samarbeid med Raytheon gjennom Kongsberg Industrier med tanke på å utvikle NASAM videre og for å styrke vårt nasjonale luftvern. Spørsmålet er, kan denne samarbeidsavtalen som vi nå har inngått med Raytheon bidra til at Norge får gjennomskaffet vårt nasjonale luftvern raskere enn vi kunne ha fått uten en slik avtale? President, det finnes et utall av lufttrusler, fra ballistiske missiler til små droner. Og det vi ser i krigen i Ukraina, det er at disse svermene av små droner binder opp uforholdsmessig mye av luftvernkapasiteten. Det er noe vi må ta hensyn til når vi nå skal også planlegge vårt eget nasjonale luftvern. Norge er avhengig av å ha kontroll med vårt nasjonale luftrom. For å lykkes må forsvaret ha tilstrekkelig mengde og mix av luftvern med forskjellige egenskaper som kan flyttes raskt mellom steder. President, derfor haster det å få bygd opp vårt nasjonale luftvern, og det haster, president, allermest med å få gjennomskaffet det luftvernet som vi nå har donert til Ukraina. Takk. Neste taler er Ola Borten Moe fra Senterpartiet, deretter Ingrid Fiskå. Borten Moe. Takk for det, president. Det er jo en samstemt innstilling for å utvide volumet på denne bestillingen av luftvern. Fra Senterpartiets side så er det behov for å tilføre så veldig mye mer utover det som er sagt. Men det er et par moment som jeg tenkte jeg kunne bringe til Stortinget. Det ene er jo luftvernets art og karakter som våpen. Det er jo et utpreget defensivt våpen. Jeg tror at vi alle sammen som har fulgt med på krigen i
Ukraina de siste årene har sett, innsett og forstått betydningen av at man beskytter både militær og offentlig infrastruktur. I den grad, president, er mulig å leve noe som ligner på et tilnærmet normalt liv i Ukraina nå, så skyldes det et luftvern som er effektivt og som stopper mye av den bombingen, terrorbombing egentlig, som russerne driver med delvis målrettet inn mot sivil infrastruktur og befolkningstette områder. I så måte, president, så må det kunne sies at det å styrke ytterligere Ukrainas luftvern er sannsynligvis noe av det mest effektive man kan gjøre. Det er noe av det mest defensive man kan gjøre, og egentlig moralsk høyverdige man kan bidra til. Så i så måte ingen tvil om at dette er riktig og bra. Det peker også president fremover inn i den langtidsplan som forsvarsministeren og regjeringen nylig la frem, der man varsler betydelig satsing på luftvern også i Norge. Det slutter vi fra Senterpartiets fullstendig til. Det er ingen tvil om at det er en våpen og en forsvarskapasitet som vi har mye større behov for fremover, president. Avslutningsvis, og kanskje ikke et hovedpoeng, så er det jo kanskje vel verdt for medlemmene av Stortinget å legge merke til utviklingen på pris. Det var jo en nesten identisk bestilling Stortinget gjorde før jul. Det er et halvår siden, knapt. Et helt annet prisbilde møter oss nå. Det understreker egentlig bare behovet, president, for å få opp volumet i forsvarsindustrien. Bredt, ikke bare i Norge, men i Europa. Det hjelper ikke å skyve penger inn i en industri som ikke lager mer. Da betaler man bare veldig mye mer for akkurat den samme kapasiteten. Og det er, president, ingen tvil om at vi vil ha behov for en betydelig styrking av forsvarsindustrien i bredt fremover. Takk. Neste taler er Ingrid Fiskå fra SV, deretter Bjørnar Moxnes. Fiskå. President, behovet for og nytten av luftvern i Ukrainas forsvarskamp kan neppe overvurderes. Å ha vært i Kyiv midt i en angrepskrig har gjort inntrykk. Et kort besøk er ikke i nærheten av å bo der på daglig basis, men det gir en pekepinn. Usikkerheten og utryggheten som blir skapt av gjentatte russiske missil- og droneangrep, det må være tøft å leve med, også for de som ikke blir direkte rammet. Med luftvern kan likevel livet gå tilsynelatende som normalt for veldig mange. Selv om luftvernet ikke fjerner utryggheten, gjør det en vesentlig forskjell. Luftvernet er heller ikke feilfritt, og det fjerner ikke alle angrep. Og rester av nedskutte missil tar også liv. Men forskjellen mellom å ha et effektivt luftvern og ikke ha det, er forskjellen mellom liv og død, og det er forskjellen mellom å kunne overleve som nasjon og stat, og å måtte gi tapt. Det gir også viktige erfaringer som kan overføres til vårt eget forsvar. SV støtter derfor opp om en forsterket donasjon av luftvern til Ukraina, om gjennomavskaffing av dette, og en forsterket satsing på luftvern i forsvaret av Norge. Neste taler er Bjørnar Moxnes fra Rødt. Moxnes. President, med krigen som bakteppe mot Ukraina, så er det helt åpenbart at vi trenger også å styrke luftvernet i Norge. Lærdommen fra Ukraina-krigen er at uten luftvern så vil en overmakt ha så å si fritt leide til å både bombe byer, infrastruktur, frata befolkningen, tilgang til strøm og annen vital infrastruktur. Med luftvern kan man stå imot på en helt annen måte, og det ser vi daglig i Ukraina.
Luftvern trengs ikke bare for å uskadeliggjøre faktiske luftangrep. Hvis en stormakt som for eksempel Russland skulle ønske å utøve tvangsdiplomati mot Norge, så vil jo trusselen om luftangrep med langtrekkende missiler være blant de sterkeste militære pressmidlene. Derfor så vil et godt utbygd luftforsvar gjøre muligheten til å utøve den typen tvangsdiplomati mot Norge mindre, og også styrke Norges selvstendighet og handlefrihet. Og dette, president, er vel stortingspartiene enige om i teorien, så er jo spørsmålet hva som skjer i praksis når det gjelder prioritering av penger og satsing på luftvern i tida fremover. Per dags dato så har Norge en situasjon med svært lite luftvern, som ikke tilfredsstiller de kriteriene til både mengde, miks av sensorer og rekkevidder og mobilitet, som blant annet Forsvarskommisjonen og også forsvarssjefen har skissert opp. Vi vet at Norge en gang i tida hadde 32 batterier langtrekkende luftvern som beskyttet blant annet hovedstadsområdet. Alt dette her ble som kjent lagt ned. Det ble desimert, det ble rasert ned til 3 batterier i luftforsvaret og 1 batteri i hæren. Og null beskyttelse mot taktiske ballistiske missiler. Ikke noe luftvern dedikert til beskyttelse av hovedstaden, for å nevne noe. Hva var bakgrunnen for denne nedbyggingen av forsvaret av landet, president? Mange peker på den fredsgevinsten man kunne ta ut etter den kalde krigens slutt. Det som nok er noe underkommunisert, men som luftmilitært samfunn har påpekt, er at luftvern ble ikke ansett som relevant for deltakelse i internasjonale operasjoner i utlandet. Noe som også framgår i Forsvarets strategiske konsept fra 04, som da den daværende Bondevik-regjeringen utarbeidet. Og det er jo helt logisk, president, at hvis formålet er å primært være et slags militært ekspedisjonskorps under USAs ledelse for krigføring mot folkeretten i asiatiske eller afrikanske land, ja, da er jo ikke luftvern av Norge spesielt viktig. Så det gir jo mening, gitt datidens strategiske konsept, at man så å si la ned og raserte luftforsvaret av Norge. Nå, president, ser vi en litt annen tilnærming også fra andre partier, og ikke minst fra regjeringen med tanke på forslag til ny langtidsplan for forsvaret. Og vi ser jo frem til behandlingen av det. Men vi mener i likhet med Fremskrittspartiet at det ikke er noen grunn til å skyve på dette unødvendig, at det er et slags formalistisk sommel å avvente bestillingene av nytt luftvern helt til vi har fått ferdigbehandlet ny langtidsplan. Vi har et åpenbart behov for å beskytte luftrommet og beskytte Norge, og da kan og bør Stortinget handle raskt, og det er bakgrunnen for det som er levert fra Rødts side av merknader. Så er vi for øvrig enige, naturligvis, i at vi skal fylle på det vi sender til Ukraina og etterfylle for å sikre det vi har. Men president, det trengs langt mye mer for å ha et luftvern med tilstrekkelig mobilitet, miks og mengde for å kunne hindre at Norge blir utsatt for den typen trusler som vi ser Ukraina oppleve i dag. Neste taler er statsråd Bjørn Arild Gram. Statsråd Gram. President, Ukraina er kontinuerlig utsatt for ulike former for luftangrep. Beskyttelse mot denne type angrep er helt avgjørende for å beskytte militære og sivile og kritisk infrastruktur i landet. Samtidig haster det for Norge å få på plass mer luftvern og moderne luftvern. Og etterspørsel etter luftvern internasjonalt har øket sterkt, og det er viktig å få bestilt materiell nå.
Nettopp derfor tok regjeringen ekstraordinære grep før jul og la på rekordtid fram tre store luftvernprosjekt som vil forsvare moderne missiler til NASAMS med kortere, middels og lengre rekkevidde, nye missiler til kampluftvernvognene og moderne utskytingsenheter og ildledningssentraler til NASAMS. Disse investeringene gir Norge neste generasjons luftvern. Ved Stortingets behandling av endringer i statsbudsjettet under Forsvarsdepartementet i desember 2023, ble prosjekt 1146 om gjennomskaffelse av donert hovedkomponenter til NASAMS vedtatt. Allerede 31. januar i år ble det signert kontrakt på 8 utskytingsenheter og 4 ildledningssentraler med Kongsberg Defence and Aerospace KDA. Ukraina har svært gode erfaringer med NASAMS luftvernsystem og har bedt Norge om å vurdere ytterligere støtte med luftvern. Regjeringen vurderer løpende hvordan Norge kan yte effektive bidrag til Ukraina. For å ytterligere fremskynde muligheter for donasjon samt modernisere Forsvarets luftvern, legger regjeringen nå fram en særproposisjon for ytterligere anskaffelse av 10 utskytingsenheter og 4 ildledningssentraler. 2 utskytingsenheter er besluttet donert. De øvrige hovedkomponentene, 8 utskytingsenheter og 4 ildledningssentraler, planlegges donert så snart produsenten Kongsberg Defence and Aerospace har levert enhetene i første bestilling etter planen i 2026. President, jeg er glad for at en samlet komité er positiv til forslaget. Totalt vil gjennomskaffelsesprosjektet ha et omfang på 18 utskytingsenheter og 8 ildledningssentraler. Jeg merker meg komiteens medlemmer som vektlegger behovet for å fremskynde bestilling av kortere leveransetider. Denne vurderingen deler jeg fullt ut. Det er derfor svært viktig å inngå bindende kontrakter så raskt som mulig. Det er viktig både for Forsvaret og industrien. Det åpnes for replikkordskifte, og første replikant er Christian Tybring-Gjedde fra Fremskrittspartiet. Tybring-Gjedde. President, hvorfor føres noe man tar ut av Forsvarets struktur som en styrking av Forsvarets struktur? Statsråd Gram. President, jeg vet ikke om jeg skjønner det spørsmålet fra representanten Tybring-Gjedde. Han snakket jo innlegget sitt om å donasjoner telles to ganger. Spørsmålet hvordan regnestykket det forholder seg til. Hvis det handler om rapporteringer og beregninger av 2%-målet i NATO, for eksempel, så er det jo sånn at vi rapporterer bruk av midler til gjenanskaffelse av donert materiell til Ukraina på det tidspunktet at utbetalingene skjer, ikke når donasjoner gjennomføres. Tybring-Gjedde. President, disse NASAMS-batteriene som man nå donerer til Ukraina er jo allerede budsjettert i forsvarsbudsjettet den gangen det ble anskaffet. Så gir man bort det man faktisk hadde, og så hevder man at det man kjøper nytt skal styrke Forsvarets kampkraft. Det rimer ikke. Det holder ikke, president. Men jeg vil bruke spørsmålet mitt på et annet vis. Man hevder jo at man skal bruke humanitær bistand over bistandsbudsjettet. Det vil si ting som er inne under helse, for eksempel, skal da være bistandsbudsjettrelatert. Men hvis man skal bruke logikken fra Forsvaret, så burde jo det være helsebudsjettets ansvar. Så mitt spørsmål til forsvarsministeren, hvorfor denne forskjellsbehandlingen med helseassistanse til Ukraina og forsvarsassistanse til Ukraina? Statsråd Gram. Ja, president. Jeg skjønner fortsatt ikke helt hva representanten er ute etter. Det viktigste er jo at vi støtter Ukraina, og måten og hvor mye vi støtter Ukraina på, det er jo det sentrale, ikke hvordan budsjett det føres på. Vi har nå vært et system hvor at vi fører da den forsvarets bistand til Ukraina over forsvarsbudsjettet. Det synes jeg ikke er noe urimelig, men så til diskusjon om hva styrker forsvaret og ikke. Det er klart, alt som vi har opprettet i bruk i forsvaret i dag, og som vi donerer, svekker jo her og nå våres egen beredskap. Det er opplagt. Samtidig så er det sånn når det gjelder luftvernet, så kan man jo vise til at noe av donasjonene faktisk styrker det norske forsvaret, fordi at når det gjelder mange av de her NASAMS-launcherene, så var jo de satt på langtidslagring i forsvaret. Det som vi nå gjør gjennom å ha donert dem, så gjenanskaffer vi nå launchere raskere og til bedre standard, bedre ytelse enn dem vi hadde langtidslagret tidligere. Ubringer det.
President, så man styrker det ukrainske forsvaret og hevder at det er bra for det norske forsvaret, for man gjenskaper noe man allerede har betalt for. Det er logikken her. Og så hevder statsråden videre at det er et norsk fordel at Ukraina har et sterkt forsvar. Og det er jo isolert sett helt riktig. Men det er jo også fornuftig at Storbritannia har et sterkt forsvar. Det er kanskje enda viktigere, for det er et NATO-land. Og nå er det så Sverige og Finland NATO-land. Og Danmark er jo et NATO-land. Så da burde man jo rent rasjonelt sett også føre deres utgifter for å styrke deres forsvar, også NATOs forsvarsevne, som er da kollektiv, over på vårt forsvarsbudsjett. Det ville selvsagt ingen akseptere. Men man aksepterer, i motsetning til mange andre land, at donasjoner til Ukraina føres over det norske forsvarsbudsjettet. Vil statsråden gjøre som et flertall av NATOs land, nemlig å føre donasjoner ikke over forsvarsbudsjettet, men for eksempel over bistandsbudsjettet? Statsråd Gram. Ja, president, jeg vet faktisk ikke hvordan regnskapsteknisk håndtering andre land har av støtta til Ukraina. Det har jeg ingen oversikt over, og jeg synes heller ikke at det er særlig relevant. Det viktigste er jo at vi støtter Ukraina, og at vi støtter Ukraina tungt, forutsigbart, som vi gjør gjennom Nansen-programmet. Hvordan budsjettkapittel det bokføres på, mener jeg, er mindre interessant. Det viktigste er at vi støtter dem i deres forsvarskamp, president. Neste replikant er Hårek Elvenes fra Høyre. Elvenes. President, svært mange nasjoner skal jo nå anskaffe mer luftvern, og det vil bli en kø. NASAM er jo norsk produsert, og vi har, som jeg nevnte i mitt innlegg, en samarbeidsavtale med Raytheon som leverer missilene til luftvernet. Så spørsmålet er, hvilke tiltak vil, eller initiativ og tiltak vil regjeringen ta for å sikre at vi klarer å gjennomskaffe dette luftvernet raskest mulig? Og i og med at luftvernet er norsk produsert, og vi har den samarbeidsavtalen som jeg nevnte, vil det gi oss en form for forrang og pre hva gjelder å få dette levert raskest mulig? Statsråd Gram. President, jeg klarer ikke her og nå å svare konkret på det spørsmålet om på hvilken måte det er avtalene som er påvirker framdrift, men vi har tatt viktige grep for å sikre framdrift i leveranser. Og lett meg, president, nevne to ting. Vi har jo fremmet jo før påske en investeringsproposisjon, hvor et viktig forslag der var å inngå avtaler om det som heter long lead items, altså for Kongsberg da, som produserer NASAMS sin del, så handler det også om å få kjøpt inn og lagt inn bestillinger tidlig til sine underleverandører, Raytheon da, for eksempel, sånn at man kan være raskere i stand til å levere på våre bestillinger. Det er et veldig viktig grep, og som jeg for øvrig nevner nå, den uttellingen vi hadde i ASAP-programmet EU, noe full uttelling der, som gjør at vi får økt produksjon i Norge av underleveranser til amerikansk forsvarsindustri, som vi avhenger av at skal levere tilbake til oss, for eksempel missiler. Elvenes. Du, jeg takker for svaret. Hvordan vurderer ministeren risikoen for at gjenanskaffelsesleveransene skal bli forsinket om man ikke klarer å følge den framdriften som man forutsatt? Man ser vel kanskje allerede nå en form for mønster i bestillingen av NASAMS luftvern. Statsråd Gram. Ja, president, det er jo grunn til å være bekymret over det, at det som tidligere var en leveransetid som vi var sikre på, nå tar lengre tid. Og det henger jo primært ihop med at det er utrolig mange leverandører og underleverandører til hovedprodusentene. Det er en hel verdikjede som skal henge ihop, som skal dimensjoneres for en betydelig økt produksjon. Det er jo der det er, eller kan oppstå flaskehalser, og det er jo en av grunnene til at vi har fremmet det forslaget for Stortinget knyttet til underleveranser med lang ledetid, og det er også det primære som Kongsberg har bedt oss om og beder knyttet til deres rammevilkår for å sikre at vi får leveranser så fort som mulig. Ingen flere har tegnet seg til replikk, og vi går tilbake til den ordinære talerlisten. Ingen flere har tegnet seg på talerlisten, og debatten i sak 1 er dermed avsluttet. Sak 2 er interpellasjon fra representanten Karianne Jønnes til kunnskapsministeren. Interpellasjonen lyder: «Elevers læring og trivsel er avhengig av et godt skolemiljø.
kompetente lærere samt en synlig og tydelig rektor som pedagogisk leder. Dette er skoleeiers ansvar. Hvordan vil statsråden bidra til at kommunestyrer og fylkesting kan utøve godt skoleeierskap? Første taler er interpellanten Karianne Jønnes fra Høyre. Jønnes. President, både norsk og internasjonal forskning viser at godt skoleeierskap er viktig for elevenes læring og trivsel. Skoler med gode resultater preges av kultur for læring. Kultur for læring krever samordning og god ledelse på alle nivå. Rektor som synlig og tydelig pedagogisk leder, læreren som sjefen i klasserommet, samt langsiktig, ambisiøs, politisk og administrativ skoleeier, som legger til rette for at hver enkelt skole skal lykkes. Skal vi lykkes som nasjon, er vi avhengig av at elevene våre lykkes i skolen. De må kunne lese, skrive og regne skikkelig når de går ut til ungdomsskolen. Skal du lære noe, så må du trives. Så den som er opptatt av kunnskap i skolen, må også være opptatt av trivsel i skolen, for elever og for ansatte. Alt henger sammen med alt, og det begynner med godt skoleeierskap. Forskning fra Innlandet viser at det kan skille så mye som 2,5 års skolegang mellom elever når de er ferdige på ungdomsskolen. Sånn kan vi jo ikke ha det. Vårt mål må være at alle elever kan oppnå sitt potensial til fulle, uavhengig av hvor eleven bor, hvor mye utdanning foreldrene har, og hvor de er født. Da trengs ambisjoner på vegne av norske elever, skoler og ikke minst skoleeiere. Skal vi få gode skoleeiere i alle kommuner og fylkeskommuner, må staten ha noen krav og forventninger til skoleeierne. De må få kunnskap og settes i stand til å gjøre jobben sin. Skolen kan ikke styres etter valgsyklusen, og det er derfor nødvendig med en klar forventning om at nyvalgte kommune- og fylkespolitikere får god innføring i hva det er å være skoleeier. KS gjør en viktig jobb på dette feltet, og med de utfordringene vi fortsatt har i norsk skole, håper jeg regjeringen bidrar til at KS kan videreføre sitt arbeid om skoleeierskap med fokus på kunnskap i skolen ute i alle regioner over tid fremover. Å være skoleeier handler om så mye mer enn å vedta årlige budsjetter. Det handler om at du har ansvar for om ungene i din kommune lærer å lese, skrive og regne skikkelig. Om de trives på skolen, om elevenes fravær, og om lærerne har det laget rundt seg de trenger for å lykkes i jobben sin. Om rektor i realiteten har muligheten til å være pedagogisk leder på sin skole, eller om hun blir løpende rundt og skifter lyspærer og tørker tårer. Det handler også om at du som fylkespolitiker er direkte ansvarlig for om skoletilbudet er dimensjonert i tråd med samfunnets behov, om elevene er til stede på skolen, og om de klarer å fullføre og bestå videregående opplæring. Skal kommuner og fylker lykkes som gode skoleeiere, både politisk og administrativt, er de avhengige av en regjering som har ambisjoner på deres vegne, som har store forventninger og som stiller krav. De trenger også rom til å lede. De trenger handlingsrom. Tillit og frihet til å lede i sin kommune, sitt fylke, på sin skole og i sitt klasserom. De trenger frihet under ansvar, tillit og kunnskapsbasert skolepolitikk, med fokus på å skape kultur for læring og kvalitet i alle ledd. Regjeringen lovet en tillitsreform, men den ser ut til å være erstattet av nye krav, forbud og moralske pekefingre. Skoleeiere og skoleledere trenger også rom til å lede. Det er stor forskjell på positive forventninger og det å skyve ansvaret fra seg. Nå opplever vi en kunnskapsminister som er opptatt av raske beslutninger og enkle løsninger, og som skyver ansvaret over på skoleeier uten selv å bidra til godt skoleeierskap. Det finnes ingen enkle løsninger i skolen. Det kreves langsiktig og systematisk arbeid over tid. Det kreves god ledelse på alle nivå, rom for lokale tilpasninger, tilgang på kompetanse, motiverte rektorer, lærere som har et lag rundt seg som gjør at de kan være sjefen i klasserommet og utøve sin profesjon slik de ønsker. Utviklende kompetansemiljøer
og det krever samarbeid på tvers av grenser, slik at kommuner med små skoler og små kompetansemiljøer kan søke sammen med andre for nødvendig samhandling og kompetanseutvikling. Godt skoleeierskap avles ikke av rundskriv om forbud. Godt skoleeierskap avles av tillit, handlingsrom og kunnskapsbasert skolepolitikk. Så president, hvordan vil statsråden aktivt bidra til at kommunestyrer og fylkesting kan utøve godt skoleeierskap? Neste taler er statsråd Kari Nessa Nordtun. Statsråd Nordtun. President, la meg først få takke interpellanten for å ta opp et viktig tema. At vi fra nasjonalt hold har gode systemer og tiltak for å støtte skoler og skoleeiere. Kommuner, fylkeskommuner, skoleledere og lærere har et omfattende og viktig ansvar for å gi alle barn og unge en likeverdig og inkluderende opplæring som fremmer trivsel og læring. Jeg er opptatt av at virkemidlene vi bruker og tilbyr fra statlig hold setter lærerne, skoleledere og skoleeiere i stand til å ivareta det ansvaret godt. Opplæringsloven med forskrifter er det sentrale rettslige rammeverket for at kommunene og fylkeskommunene skal kunne ivareta retten til opplæring for barn, unge og voksne. Læreplanene fastsetter innholdet i opplæringen. Regelverket bidrar til at alle barn, unge og voksne får like muligheter til utdanning, uavhengig av bakgrunn og hvor de bor i landet. Ny opplæringslov skal etter planen tre i kraft høsten 2024. Den nye loven er oppdatert, tydeligere og bedre tilpasset dagens hverdag i opplæringssektoren og samfunnet for øvrig. Det bidrar til gode rettslige rammer for kommuner og fylkeskommuner som skoleeiere. I ny opplæringslov stilles det krav om at kommunene og fylkeskommuneadministrasjonen har skolefaglig kompetanse. Det er et nytt krav til fylkeskommunene. Det stilles også et generelt krav om at kommunen og fylkeskommunen skal arbeide for å holde ved lag og heve kvaliteten i grunnopplæringen. Dette fordrer god dialog og samarbeid mellom skolene og skoleeierne. Kvalitetsvurderingssystemet ble innført på tidlig 2000-tallet for å støtte skoler og skoleeiere i arbeid med kvalitetsutvikling i opplæringen. Systemet er over 20 år gammelt. På samme tid så har mye endret seg i skolen og i samfunnet rundt. Dagens system ble nylig gjennomgått av det regjeringsoppnevnte kvalitetsutviklingsutvalget. Og utredningen deres og høringssvarene til rapporten tegner et bilde av at lærere, skoleledere og skoleeiere har behov for mer støtte og annen støtte enn de får i dag. Og dette vil regjeringen følge opp, blant annet i den varslede meldingen til Stortinget om 5. til 10. trinn og et nytt system for kompetanse og karriereutvikling. President, representanten Jønnes nevner i sin interpellasjon at en av de viktigste faktorene for elevenes læring og trivsel er et godt skolemiljø. Det er vi helt enige om. Elevene har et sterkt rettsvern gjennom opplæringsloven. Den forplikter skoler og skoleeier til å jobbe forebyggende og systematisk med elevenes skolemiljø. Statsforvalteren har flere ulike virkemidler for å bistå skoleeiere, skolene og elevene. Statsforvalteren har både veiledningsansvaret, tilsynsansvar og ansvar for håndhevingsordningen for skolemiljøsaker. Den viktigste jobben vi gjør for at elevene skal ha det bra på skolen og lære det de kan, det er det langsiktige, det systematiske arbeidet med et trygt og godt skolemiljø. Og dette arbeidet skal være en integrert del av den pedagogiske praksisen på hver skole, i hvert klasserom og i hvert fag. Regjeringen støtter det lokale arbeidet med å sikre trygge og gode skolemiljø gjennom flere ulike spor. I årets budsjett så prioriterer vi 35 millioner kroner til en kraftfull pakke med målrettet tiltak. Et av disse tiltakene er beredskapsteam som skal gi skolene tettere oppfølging for å styrke innsatsen der skolemiljøet ikke er godt nok. I tillegg til dette bruker regjeringen betydelige midler på ulike veiledningstilbud og støtte til kompetanseutvikling på dette området. Tilsammen bruker vi over 100 millioner kroner på skoletiltak i inneværende år. President, kompetente lærere og en synlig og tydelig rektor som pedagogisk leder er avgjørende faktor for å oppnå læring og trivsel hos elevene.
Dette er det heldigvis bred enighet om viktigheten av, både i denne sal og utenfor. Kommunene og fylkeskommunene har ansvar for å ha riktig og nødvendig kompetanse. Et ansvar regjeringen støtter opp, blant annet gjennom ordningene for videreutdanning, tilskuddsordninger for lokale kompetanseutvikling og veiledning av nyutdannede nytilsatte lærere. Regjeringen vil bruke 2,6 milliarder kroner på ulike kompetansetiltak for lærere, skoleledere og andre ansatte i barnehage og skolen i år. Vi har kommuner som har hatt svake resultater på sentrale områder av opplæringen over tid. Alle barn og unge skal få oppfylt de samme rettighetene til god opplæring, og derfor får disse kommunene støtte gjennom oppfølgingsordningen og læringsmiljøprosjektet i arbeid med å styrke læringsresultater og skolemiljø. Neste taler er interpellanten Karianne Jønnes. Jønnes. Takk, president. Takk for svar. Ja, det er riktig som statsråden sier at vi har en oppdatert opplæringslov. Og rammene for godt skoleeierskap og en god skole er til stede. Vi har også lærere og rektorer og andre ansatte i skolen med høy kompetanse i Norge. Det skorter på, etter min mening, det er jo kunnskapen om skoleeierskap i de folkevalgte organene. Veldig mange i Norge tror jo at det er her på Stortinget skolen styres. Ja, her styres det, vi vet er de helt overordnede lovene. Men det er tross alt hver enkelt ordfører i hver enkelt kommune som til sjuende og slutt er ansvarlig for om ungen din lærer å lese, skrive og regne eller ikke. Og dersom dette skal fungere, så er jo administrativ skoleeier helt avhengig av at politisk skoleeier skjønner hva skolen dreier seg om. Veldig mange som sitter i kommunestyret, og som er nye der hvert fjerde år, de tror at de har gjort jobben sin når de har vedtatt budsjettet i desember. Og så får de en rapport en gang i ny og ned av hvordan det står til ute i skolen. Det jeg er ute etter er jo på hvilken måte og i hvor stor grad ønsker regjeringen å bidra til å sette hver enkelt skoleeier i stand til å gjøre en god jobb. For hvis ikke vi har lokale skoleeiere som ønsker å bidra til at læreren kan være sjefen i klasserommet, lage rundt eleven og ikke minst sette rektorer i stand til å være den pedagogiske lederen på skolen, Så når vi ikke de målene vi har for samfunnet vårt. Og derfor så er jeg så opptatt av at når vi på nasjonalt nivå, eller når regjeringen setter seg mål for skolen, så handler det mye mer om å gi rom for lokal tilpasning, peke en retning, i stedet for med enkle grep å sende ut et rundskriv. Og det er riktig, statsforvalteren har en riktig viktig rolle, men hvordan kan statsforvalteren kanskje bidra til å opplyse politisk skoleeier om hvilket ansvar de har, og hvordan kan statsforvalteren brukes preventivt inn i skolen vår? For jeg tror vi har noe å hente på i fellesskap og tydeliggjøre skoleeierrollen. Så jeg ser frem til å høre litt mer fra statsråden på det. Neste taler er statsråd Kari Nessa Nordtun. Statsråd Nordtun. President, jeg synes det er veldig fine linjer representanten drar i innlegget her. Jeg deler, som jeg også sa tidligere, viktigheten av at vi klarer å sette skoleeierne i stand til å utøve godt skoleeierskap. Det er utrolig viktig, og regjeringen jobber langs flere spor hver eneste dag for å nettopp få det til. Det handler om oppfølgingsordning, det handler om elevenes skolemiljø, det handler om lærerkompetanse, det handler om rekruttering til læreryrket, det handler om kommuneøkonomi.
Det handler om tillitsreform, og det handler også om å sette og fullføringsreformen, og ikke minst, det handler også om skoleledelse. Så alle disse tingene kunne jeg snakket veldig mye om, og jeg brukte deler av innledningen også på, i sted for å nettopp utdype enkelt av de elementene. Men jeg støtter representantens engasjement her, og er helt enige i at det er viktig at vi setter skoleeierne i stand til å utøye godt skoleeierskap, og at de bevisste sitt ansvar i det enkelte kommunestyrene rundt omkring i landet for å nettopp sikre god opplæring til våre barn, unge og voksne. Og for å bare si litt om skoleledelse, så stilles det i dag høye krav til skoleledere som skal håndtere mange oppgaver og relasjoner for å ivareta det viktige mandatet skolen har. Og for å lykkes med det, så trenger de tillit. De trenger handlingsrom for å lede et systematisk pedagogisk utviklingsarbeid og sørge for et godt skolemiljø for alle elever på sin skole. De trenger skoleeiere, så støtter de dette arbeidet gjennom en systematisk dialog på kvaliteten på opplæringen og ressurser som kan støtte opp om å frigjøre tid, sånn at skolen kan konsentrere seg om sine kjerneoppgaver. Og det er også viktig at regjeringen at skoleledere kan fortsette å utvikle sin kompetanse gjennom gode etter- og videreutdanningstiltak. Og det vet jeg de jobbes også lokalt godt. Den nasjonale rektorutdanningen er et viktig tiltak for å bidra til dette, og regjeringen har utvidet tilbudet gjennom revidert nasjonalbudsjett våren 2023. Rektorutdanningen den skal gi skolelederne god rolleforståelse og god kunnskap om forståelse av ledelse og ledelse av skole, kompetanse til å lede og kompetanse i skoleutvikling og et grunnlag for videre opplæring. Så det er jeg helt enig i, men det forutsetter at vi faktisk er villige til å bidra økonomisk inn i dette viktige arbeidet. Og derfor er jo litt sånn underlig og fristet å stille spørsmål tilbake til representanten og Høyre. For dere har jo vitterlig i deres alternative budsjett levert et ganske stort kutt på nettopp for mange av disse tiltakene på over 93 millioner kroner. Så hvor skal Høyre kutte? Takk. Neste taler er Elise Vågen fra Arbeiderpartiet, deretter Henning Wold. Vågen. President, jeg vil takke interpellanten for å reise en viktig debatt. For Arbeiderpartiet så er det viktigste å øke trivselen og læringen i skolen. Og da er et godt skoleeierskap helt avgjørende. For vi har en del bekymringsfulle trekk i skolen. Kort tid etter at Høyre gikk ut av regjeringskontorene, ble PISA-undersøkelsen tatt opp. Og der er det bekymringsfulle, svake resultater i flere områdene, og vi ser at det er økende sosiale forskjeller. President, jeg synes det er særlig bekymringsfullt det at vi ser at våre barn og unge gjør det så dårlig på lesing. Vi får også elevundersøkelsen som viser at det er økning i mobbetall, og statsforvalterne melder om et økt antall skolemiljøsaker. President, skal vi klare å snu disse trendene, så trenger vi aktive og dyktige skoleeiere på lag med oss. Men president, det er jo helt avgjørende at vi legger rammene nasjonalt, at vi setter skoleeierne i stand til å løse det viktige mandatet man har fått. Og hvis man skal sette skoleeierne i stand til det, så handler det blant annet om ressurser. Da mener jeg det er paradoksalt at Høyre velger å kutte 5 milliarder kroner til kommunene og fylkeskommunene i sitt alternative statsbudsjett. Og president, litt for ofte så er det sånn at vi politikere har store ambisjoner på vegne av skolen uten at det nødvendigvis følger med ressurser eller nok folk. Et eksempel på det er når Høyre lanserte sin satsning for praktisk og variert skole, men når man bryter ned tallet ser man at det kun rekker til en skarve blyant og et viskelær per elev. President, et annet eksempel på det er jo når Høyre mener at det er viktig å satse på læreren, men i samme pennestrøk velger å avskilte kvalifiserte lærere. President, det er denne regjeringen som har lagt fram en rekrutteringsplan sammen med partene i skolen. President, vi satser på laget rundt eleven, og det skal synes når vi senere i år skal legge fram en stortingsmelding om ungdomsskolen.
Og president, i inneværende år så har vi styrket de kommunale budsjettene med over 6 milliarder kroner, selv om vi vet at behovet er stort der ute. For forventningene må følges opp med ressurser, ellers så strekker det ikke til. En annen viktig del av det å være en forsvarlig skoleeier handler om mengden krav og forventninger. Denne regjeringen satt ned et utvalg ledet av Prøytz som handlet om krav og rapportering og testing og måling i skolen. Utvalget har levert sin rapport, og den skal vi følge opp. President, der Høyre ønsket etter koronapandemien å innføre en kartleggingsprøve, eller var det to, de alle elever i hele skolen. President, der svarer vi heller at vi har mer tid og tillit til lærerne. For jeg tror ikke etter pandemien var det lærerne trengte at man skulle kartlegge ekstra absolutt alle elevene i klassen. Jeg tror at læreren visste hvordan det stod til med sine elever, men at man trengte mer tid og mer tillit til å følge opp. Og president, det er noe av det vi nå følger opp når nå NOU-en skal omsettes i politikk, ved at vi nå skal fjerne unødvendig byråkrati i skolen. For president, til syvende og sist så handler det om tid, og det handler også om tillit. Tid og tillit til å kunne utøve den oppgaven man er satt til. For vi vet at både lærere og rektorer opplever at det er et unødvendig byråkrati i skolehverdagen. Der rektor, som interpellanten også beskrev, opplever å måtte både være vaktmester og være mamma og psykolog på en gang, samtidig som man skal utøve et godt skolelederskap. President, da mener jeg at det er viktig at vi sørger for at vi har et sterkt lag rundt eleven, rundt skolen og rundt rektor og rundt læreren. Det er med på å avlaste, og det er med på å skape trygge, gode skoler for våre unger. President, det var denne regjeringen som la fram ny opplæringslov i fjor vår, og det var et bredt politisk flertall som stilte seg bak at vi skal ha skolefaglig kompetanse i administrasjonen, både i kommune og fylkeskommune. Og det er som Utdanningsforbundet påpekte i sine høringssvar i den tid at vi eller noe annet vil kunne føre til manglende koordinering, dårligere partssamarbeid og kvalitetsutvikling. Derfor er jeg glad for at vi nå har stått sammen om det, og at det er kort tid til ny lov trer i kraft. Neste taler er Henning Wold fra Høyre, deretter Marit Knutsdatter Strand. Wold. President, skolen er en av samfunnets aller viktigste institusjoner, og læreren eller lektoren er den viktigste personen for elevenes læring og trivsel. Derfor er det viktig at storting og regjering bidrar til at samfunnets mest kompetente studenter vil velge læreryrket. Men slik er det dessverre ikke nå. Vi ser dessverre en nedgang på 22% i antall studenter til lærer- og lektorutdannelser, og det er en sammenheng mellom statusfall og søkning til lærerutdanningene. Stortinget vedtok i 2015 et kompetansekrav for undervisningspersonale i norsk skole som måtte oppfylles innen 2025. Dette kompetansekravet innebar at lærere på barnetrinnene måtte ha 30 relevante studiepoeng for å undervise i norsk, matematikk og engelsk, samt i samisk og norsk tegnspråk. På ungdomstrinnene måtte man tilsvarende ha 60 studiepoeng i de samme fagene. Arbeiderpartiet var et av partiene som sikret flertall for Solberg-regjeringens forslag om kompetansekrav for lærere, men forlot sitt standpunkt og benyttet en retorikk om avskilting av lærere etter 2025. Og Støre-regjeringen har avskaffet disse nødvendige faglige kravene i 2022. Høyres syn er at alle elever skal møte en lærer som har faglig fordypning i skolens viktigste fag. I 2017 endret Solberg-regjeringen forskriften til opptakskravene til grunnskolelærerutdanningen og femårig lektorutdanning, og det ble innført karakterkrav om minimum 35 skolepoeng og et gjennomsnitt på minimum 3 i norsk og 4 i fellesfaget matematikk. Dette firerkravet i matematikk skapte debatt,
men en analyse fra Nordisk institutt for studier av innovasjon, forskning og utdanning, NIFU, viste at flere lærerstudenter gjennomførte studiene. NIFU forklarer dette med at studenter med bedre karakterer søkte seg til lærerutdanningen. Men dette er trolig i ferd med å snu. President, Arbeiderpartiet støttet også denne forskriftsendringen da den kom. Men Støre-regjeringen har nå redusert kravet til 3 i matematikk. Riktig nok har man økt til 40 skolepoeng, men åpner for å gi ulike dispensasjoner til lærerutdanningsinstitusjonene. Høyre ønsker ikke å senke de nåværende karakterkravene for å komme inn på lærerutdanningene, da disse utvilsomt vil øke attraktiviteten og statusen til læreryrket både på kort og lang sikt. En tredje endring, president, som har skapt politisk debatt og motstand, er Solberg-regjeringens innføring av fraværsgrense for elevene i den videregående skolen fra høsten 2016. Denne innebærer som hovedregel at elever som har mer enn 10% udokumentert fravær fra undervisningen i et fag, ikke vil få standpunktkarakter i faget. Denne regelendringen ga umiddelbar effekt, og det totale fraværet i videregående skole gikk ned med mellom 20% og 30%, og det var de svakeste elevene som hadde størst nedgang i sitt fravær. Men alle elevgrupper var mer på skolen enn før 2016. Nå er det lagt frem et forslag om at fraværsgrensen skal økes til 15% via en egenmelding. En fraværsgrense må være slik at den forbereder elevene for arbeidslivet, og 15% fravær tilsvarer nesten en dags fravær i uken, og det er et høyt fravær. Alle disse endringene jeg har nevnt peker dessverre i feil retning dersom man ønsker å skape et godt skolemiljø og ha kompetente lærere. Det er viktig at elevene er i klasserommet. Det er der læring finner sted, i tillegg til utvikling av relasjonelle forhold. Man sier at trivsel skaper læring, men kanskje er det slik at læring skaper trivsel. Takk. Neste taler er Marit Knutsdatter Strand fra Senterpartiet, deretter Margret Hagerup. Strand. Ærede president, jeg vil også takke interpellanten for å løfte debatten. Det er riktig nok en forholdsvis brei debatt, og de politiske skillelinjene er kanskje ikke det som er viktigst i dag. Men jeg synes like fullt det er veldig interessant mye av det som blir tatt opp hittil i debatten, og synes Elise Vågens innlegg var særlig godt for mye av det vi har jobbet i med fra Senterpartiet og Arbeiderpartiet regjeringens representanter i Stortinget. Altså partienes representanter i Stortinget. Skolen er den viktigste arenaen der alle elever møtes, og de kan bli løftet hver for seg og utvikle sitt iboende potensiale. Det blir løftet i spørsmålet fra interpellanten hvordan vi kan bidra til skoleeierskap. Og president, jeg har lyst til å starte å tygge litt på dette ordet eierskap. For i seg selv så indikerer det nærmest at det er noe som blir kjøpt eller solgt, at det er noe som blir eid av enkeltrepresentanter eller aktører. Men reelt sett så eies jo fellesskolen og den offentlige skolen av oss alle. De private skolene som et supplement har jo også store statlige overføringer, så skolen eies jo egentlig av oss alle som fellesskap og samfunn, gjennom at vi bidrar gjennom skattesedler og skatteinntekter på ulike vis, og forvalter dem etter beste evne gjennom budsjettvedtak her i Stortinget og videre i kommuner og fylker. Så jeg har lyst til å slå et slag for ordet skoleforvaltere. Jeg vil påstå at absolutt alle, i både folkevalgte i kommuner og fylker, alle skolesjefer, rektor, lærere, FAU-er, elevråd, kontaktlærere og andre som står opp på skolen, gjør en god innsats for å forvalte skolen etter beste evne og dets innhold. Det er ulike former for ledelse som er av sær stor betydning for skolens utvikling, og vi også representerer en form for ledelse overfor skolen ved å være representanter i utdannings- og forskningskomiteen, som er med å peker ut retning og gjør vedtak for skolens utvikling.
Men vi kan alle bidra til å trekke fram gode skoler og god innsats, mener jeg. Tillitsreformen har blitt tatt opp, og den handler jo om økt handlefrihet i førstelinja. Elise Vågen tok opp flere konkrete poeng, hvor vi nettopp har valgt tillit og handlefrihet i stedet for de tiltakene vi arvet fra Høyre-regjeringen med kontroll og overkjøring. Og i ny opplæringslov så rydda jo nettopp stortingsflertallet opp og forenklet både språk, struktur og innhold i opplæringsloven. I tillegg har stortingsflertallet prioritert økonomi. Kommuneøkonomi er jo noe av det desidert viktigste for nettopp handlefrihet i førstelinja. Og skoleledere som står i en hverdag hvor de til enhver tid må finne ut hvor de kan redusere, kutte, effektivisere, de har det krevende på jobb. De som klarer å finne rom for utvikling, satsing og framgang, de har jo nødvendigvis en større mulighet for å kunne prioritere utvikling og forbedring av skolen. Høyre hadde tiltak med ostehøvelkutt og effektiviseringsjag, og reelle kutt gir jo nettopp da det motsatte av det tillit skal åpne opp for. Rapportering både til direktorat, statsforvaltere og kvalitetsutviklings ble jo tatt opp i kvalitetsutviklingsutvalget, og er jo noe av det regjeringen nå skal følge opp, og er også en annen viktig side av tillitsreform for å kunne gi handlefrihet, og at lærernes og skoledernes tid skal gå med til andre ting enn å dokumentere at de gjør ting rett. Vi må heller ha det sånn at man kan dokumentere i større grad når det er noe som ikke går som det skal, og hvorfor det skjedde, og hvordan man kan forbedre. Neste melding som er varslet fra regjeringen er ungdomsmeldingen, og vi ser frem til videre arbeid her i Stortinget rundt disse spørsmålene. Ellers så er det jo Stortingets rolle å konstant utbedre lover. Et krav som har ligget inne siden 2009 er en årlig tilstandsrapport fra skolen. Utover budsjett, planer og tiltak gjør dette at alle kommuner får en årlig sak om ståa i skolen. Og det handler jo både om å stille krav og stille opp. Og jeg tror at de fleste kommunepolitikere har en stor glede og utbytte av å kunne diskutere tilstanden i skolen hvert år. Ellers vil jeg trekke fram et eksempel. Jeg besøkte Brambu barneskole her nylig, og de jobber ekstremt godt både med laget rundt eleven og profesjonsfellesskap, og at ingenting skal om oss uten oss er mantra for elevenes involvering. De tok opp utfordringer med flyktninger og mye mer som gjerne skulle diskutert, men der var tiden med omme, president, så da takker jeg bare for debatten. Neste taler er Margaret Hagerup fra Høyre. Hagerup. Takk. Jeg vil takke interpellanten for å løfte dette viktige temaet i Stortinget, men kanskje også sørge for en bred debatt om skoleeierskap ute i samfunnet for øvrig. Jeg var jo selv nyvalgt kommunestyrerepresentant i 2011, og på siden av full jobb så tror jeg ærlig talt ikke at jeg selv var helt bevisst hvilken rolle jeg faktisk hadde. Men jeg har fire barn, og jeg har sett glimt i øynene deres når de begynner på skolen. Jeg har sett hvor glade de er i læreren de første årene, og så har jeg jo sett at sakte men sikkert, så slutter jo av og til disse her blinkende øynene og skinner så sterkt. Og nå har vi jo fått utrolig mange nye ordførere rundt omkring i det ganske land, og det er jo faktisk de som har et ansvar for å sørge for at dette glimt i øynene holder seg. Og jeg er glad for at vi her på Stortinget diskuterer det ganske stort. Men da Høyre gikk inn i regjeringen i 2013, opplevde vi at for mange elever gikk ut av 10. klasse uten å kunne lese, skrive og regne skikkelig. Det var for høyt frafall, og elevene lærte ikke nok. Etter 8 år med Høyre i regjering så vi at elevene lærte mer, at fraværet gikk ned, at yrkesfag hadde fått et løft, og at rekordmange fullførte skolen. Men skal vi skape en skole der alle elever opplever mestring og læringsglede, så må vi sørge for en mer praktisk og variert skolehverdag, noe de nye fagplanene fra 2020 la opp til. Og vi har jo nå en spennende ungdomsmelding å se frem til, og det har jo også Høyre kommet med mange forslag til god politikk for å lykkes med dette her. Det som jeg savner i skoledebatten er jo at vi snakker veldig mye om alt som lærerne skal gjøre og ikke gjøre, men vi snakker kanskje litt for lite om lærerne og den kompetansen de skal ha. Og det var jo min kollega Vold ganske tydelig inne på viktigheten av gode lærere som får den kompetansen som de trenger i klasserommet. Fraværsgrensen var en suksess i videregående. Jeg er jo litt bekymret for at det ikke finnes en fraværsoversikt i grunnskolen i dag. Fafo ga jo en rapport til regjeringen i april 2023,
der de sier at forskningen på fravær preges av mangelfull statistikk, og at det bør innføres en nasjonal oversikt. Det er et godt verktøy til skoleeiere og skoleledere for å faktisk ta tag i den bekymringen som veldig mange kjenner på nå. Der er for mange pulter som står tomme i klasserommet i dag, men vi vet rett og slett ikke hvor stort omfanget er. Vi vet ikke hvorfor de ikke er på skolen, og det er på grunn av at kunnskapsministeren ikke legger til rette for at dette kan rapporteres på nasjonalt hold. Så det vil jeg si er viktig. Og så vil jeg løfte en bekymring til for skoledebatten i dag, som burde handle om lærerne og tilliten til de, og hvordan vi skal gi de gode verktøyene. Det handler om denne sekkeposten digitalisering i skolen. Opplæringsloven sier at den skal åpne dørene mot verden og mot fremtiden, og regjeringens eget skjermbrukutvalg har jo sagt at digitale læremidler er en viktig del av fremtiden. De har også sagt om mobiltelefonen at det trengs å fylles med følgeforskning, så jeg håper kunnskapsministeren nå vil sette i gang følgeforskning på effekten av mobilforbud og ulike løsninger på de ulike skolene, for det tror jeg er nyttig kunnskap å ha i fremtiden. Digitale enheter, digitale læremidler, digitale læreressurser kan ha positive effekter for elevens læring og utvikling. Og på sitt beste så kan det omforme undervisningen, få fram kreative sider og fremme kritisk tenkning og selvregulert læring. Men selv om det kan føre til gode læringseffekter, kan det også skape forstyrrelser og påvirke konsentrasjonen. Så vi må dermed ha mer kunnskap om hvor tid verktøyene bør tas i bruk, overfor hvilke elever og i henhold til hva som skal læres. Så vi bør snarere snakke om hvordan en kan etablere differensierte undervisningsformer, hvor alle typer digitale og analoge verktøy har en plass i undervisningen. Og jeg tror egentlig vi er enige om dette, men i samfunnsdebatten så fremstår dette som en polarisert debatt, der det er ja eller nei til det som feilaktig omtales som skjerm. Og da vil jeg bare henstille kunnskapsministeren til å lese eget skjermbrukutvalg, der de egentlig er ganske kritiske til at vi bruker ordet skjerm. Så tilbake til digitale verktøy, for det kan være en kilde til distraksjon og forstyrrelser, men det er jo ikke kun for skolen. Så alle må jo lære seg å håndtere og trene på konsentrasjon og utholdenhet i denne salen, på skolen og hjemme. Så tror jeg at et godt skoleeierskap også handler om å være tydelig på at skolen kanskje løser alt. Vi er bekymret for leseferdighetene til ungene, men bøkene forsvant ut av stuene våre lenge før de forsvant i skolen. Og lesesenteret ved US peker på at kun 1 av 3 foreldre leser for ungene sine. Gode skoler skapes gjennom godt skoleeierskap og gode ledere, men et godt skole-hjemsamarbeid er avgjørende for å lykkes med dette, og da må vi vise foreldre også det mangfoldet som er av læremidler i skolen, og hvordan det brukes på ulike måter til beste for ungene. Så må vi ikke glemme at læreren er den avgjørende personen i klasserommet, derfor skal vi fortsette å investere i de. Neste taler er interpellanten Karianne Jønnes. Deretter statsråd Kari Nessa Nordtun. Jønnes. Takk, president. Takk til alle som har bidratt i debatten. Dette er et viktig tema, uansett om en kaller det skoleeier eller det å forvalte skolen. Så det handler jo om at vi skal forvalte det eierskapet vi har til skolen som folkevalgte representanter på forskjellige nivåer, og det heter nå skoleeier. Og det tenker jeg at en skal være litt opptatt av, og jeg synes det er ganske morsomt når Arbeiderpartiets representanter her begynner å trekke inn økonomi for det største satsingen på kunnskapsområdet fra denne regjeringen er jo et grendeskoletillegg på 1,4 milliarder som tildeles kommunene basert på antall skoler, og det er jo å oppmuntre kommunene til å beholde en skolestruktur basert på fortidens elevtall framfor å tenke framover og sette helt andre ting enn antall bygg på dagsorden. Og det er jo også fascinerende når skoleledere forteller at de rapporterer mest på det som er minst med kvalitet og innhold i skolen å gjøre. For skal du ha kunnskap i skolen, må du ha kunnskap om skolen. Og gode skoleeiere har høye ambisjoner for sine elever. Og skal du ha høye ambisjoner, så må du jo også ha kunnskap om resultater. Og det er de nasjonale rammene, opplæringsloven, som vi så stolt har vært med på alle sammen, og som vi må ta ære for i fellesskap. Der er rammene, men det er tross alt, det var forrige regjering som la frem forslag til opplæringsloven, så var det et godt samarbeid, så jeg foreslår at vi kan ta
æren for den i fellesskap. Det er altså sånn at det hjelper ikke om en har skolepolitisk kompetanse i administrasjonen, dersom en ikke har forståelse for hva skoleeierskap innebærer i de folkevalgte organene. Så jeg er helt enig med representanten Knut Staterstrand om at drøfting av tilstandsrapporten er viktig. Det er kanskje noe av det viktigste skoleeier gjør. Og Brandbu barneskole er et veldig godt eksempel. Gran kommune fikk for 20-25 år siden skoleeierprisen, og var en av kommunene i Norge som var først ute med å ha en kvalitetsplan for grunnskolen i Gran, med titelen «Med rom for alle og blikk for den enkelte». Og det er et godt eksempel på hva godt skoleeierskap er, nemlig at du har et mål og en ambisjon for elevene i din kommune. Du har et mål og en ambisjon for dine lærere og dine skoleeiere. Og det er jo det jeg ønsker at denne regjeringen også skal ha, og være tydelig på hvordan denne regjeringen kan bidra til å oppnå nettopp det. Og jeg føler ikke at jeg har fått svar på spørsmålet mitt i dag. Hva ønsker egentlig statsråden å bidra med? Takk. Da er siste taler i denne interpellasjonsdebatten, statsråd Kari Nessa Nordtun. Statsråd Nordtun. President. Målet er klart. Svar til representanten. Vi, Norge, skal ha verdens beste skole og barnehage. Verdens beste, det er målet. I læringsresultater og i trivsel. Og det er veldig viktig at vi i den, en så viktig diskusjon som dette er, har en faktabasert debatt. For det er ikke sånn at elevene har lært mer de siste 8 årene når Høyre styrte. PISA-resultatene kom og ble gjort undersøkelsen ble gjort kort tid til regjeringsskiftet. Det viser et dramatisk fall i norske elevers læreresultater innenfor matte, norsk og naturfag. Dramatisk. Det er alvorlig. Pearls leseundersøkelsen viste at norske elever har lavest leseglede av alle land som er med i undersøkelsen. 65 land. Det er det vi har foran oss. Det er det vi må ordne opp i. Det er den utviklingen vi må snu, og da kan vi ikke glorifisere det som har skjedd de siste 10 årene i norsk skole. Det fortjener våre unger at vi faktisk tar på alvor. Og når det kommer til tillit, for mange har vært inne på det, så er det ekstremt viktig, og det foregår mye godt i norsk skole. Og som tidligere skoleeier selv, så vet du hvor viktig det er at vi har den tilliten, og er bevisst det ansvaret, og kan forvalte den godt. Derfor innførte vi gratis SFO i Stavanger. Derfor innførte vi gratis skolemat til over 7000 unger. Og vi så hva det gjorde med fellesskapene i klasserommene. Og når det gjelder tillit, så synes jeg det er viktig at vi har med oss at tillit, det handler også om å faktisk lytte på de som ansatte, de som har skoene på. Det er utrolig viktig. Vi må ha tillit til lærerne. Og da handler det for eksempel ikke om å overlate, det ble tatt digitaliseringen som et eksempel, men kanskje overlate den til den enkelte rektor og kommunedirektør. Det er ikke mangel på tillit, men det hadde vært mangel på styring. Tillit til å lytte til de som gjør jobben der ute, på skolene, hva de trenger. De ber om tydelige råd. De ber om tydelige råd knyttet til mobil, til digitale verktøy, til leseopplæring og til skolemiljø. Og det vil jeg og regjeringen lytte til, fordi lærere, skoleledere og ansatte i skolene skal slippe å stå alene i den viktige jobben de gjør for å snu utviklingen i norsk skole. Og med det er interpellasjonsdebatten i sak 2 avsluttet. Stortinget tar da pause frem til votering klokken 15.